Ok, da virker spillet greit så langt. Vi skal nå plassere en frosk omtrent her. Og da trykker vi på ny figur her, som vi velger fra biblioteket. Så går på dyr. Så finner vi en som heter Frog her, den der. Dobbelklikk. Så kommer han inn. Sett han her. Vi kan krympe han litt grann. Vi krymper hvert tøyre. Det var feil krymping. Forstørring. Den der tror jeg han ser grei ut. Han skal vi bytte navn på. Trykk på I-en her. Til Froskekong. Froskekongen, han skal jo dukke opp omtrent på samme måte som stjerna som skal. Så her har du den lille koden som for det. Så når flak klikkes for alltid hvis berører utforsker. Pass på at du står på froskekongen når du trykker på når flak klikkes. Så er det for alltid. Hvis sett på sansing berører eller utforsker, da skal denne frosken si noen ting, så vidt jeg husker. Se. Si tok deg i en sekund. Denne si-greia, den er fiolett. Så trykk på utseendet der. Si. Her er det to si-kommandoer. Vi skal bruke den øverste. Si. Tok deg. I ett sekund. Ja. Og så kommer en kommando her som stopper hele spillet. Den som heter stopp alle. Den er gul. Styring. Stopp alle. Så. Så vi kan prøve ut det skriptet der. Du ser at jeg kan fortsatt bevege den her saken her. Selv om det var jo litt tragisk da, sånn, så det vi må sørge for da, det er jo at den der bilden blir borte. Og jeg er ikke sikker på om det står i skriptet hvordan vi gjør det. Selv om det står stopp alle, så kan du fortsatt bevege den her bilden. Og det gjør man i Scratch med en hendelse. Man sender ut en melding, og den meldingen kan bli tatt imot av alle figurer. Og den meldingen gidder vi ikke å la hete melding 1, men den meldingen sier vi trykk der, ny melding. Stopp. Spill. Stopp spillet. Så kan trykke på en sånn her bindestrek, eller ja. Stopp spillet. Den meldingen kan alle figurer motta. For jeg kan jo ikke styre den her utforskeren med frosken. Så jeg må gå tilbake til utforskeren. Og inne i når jeg er i utforskeren der, så må jeg gå på hendelser. Når jeg mottar stoppspillet, så skal han skjules da. Han må gå på utsendet. Skjul. Så da vil han bli borte hvis han er borte i frosken. Men siden han blir borte der, så må vi passe på at han vises når flagget klikkes, altså når spillet startes. Så vi tar vis og flytter den dit. Så kan vi teste ut spillet igjen. Bildet kommer frem. Så
hålla på här. Och så fick där, oj, där blev han bort. En gång till. Villa kommer fram. Ja. Så det är virket.